grann nå. Jeg har lyst til at vi tar en liten runde bare for å gi hverandre noen tips, for det mange av dere som har gode tanker nå. Jeg liker å jobbe i grupper, for eksempel lage noe sammen på gruppa, og så vise det fram. Presentasjon eller lage en plakat eller sånne ting. Sånne oppgaver som vi driver med nå, sånn at vi får en oppgave og så har vi litt sånn lengre tid, så vi liksom kan jobbe med den og så forbedre den litt sånn utover den tiden du kan starte, og så kan du gjøre det bedre og bedre i løpet av uka, liksom. Du har litt tid og får oppgaven, liksom litt god tid før den må leveres, da. Det synes jeg er best. Jeg synes fagteksten og den oppgaven vi hadde hjemme over lengre tid var den oppgaven, eller de oppgavene jeg fikk vist best det jeg kunne, da. Er det når de ligger i magen, altså under svangerskapet, eller er det etterpå? Jeg har spottet mye kompetanse, mye sånn, hva skal jeg si, sånn sammenhenger, de som klarer å trekke sammenhenger. Særlig i dag også, sånn, ja, men det at noen har cerebral parese, hvorfor er, ja, men hvordan kan du vite at det er nervesystemet? Så bare, ja, men, jo, det er jo noen muskler, ja, ikke sant? Altså, den der at når du ser at de skjønner sammenhenger, da, mellom symptomene og sykdommen, men, og i disse samtalene dem ja, imellom. Ja, samtalene dem imellom var det jeg skulle si. Når de sitter og diskuterer og samarbeider, da er det kanskje lettest å se den kompetansen, for de prøver ikke å vise hva de er gode for. De sitter bare og faktisk diskuterer det de er ute etter. Da skal Aurora og Jakob. Da kan dere gå. Så flinke dere. Hvor skal jeg gå? Dere skal gå på pusle. Å ja, da kan vi vise sammen. Når vi har stasjonsundervisning, så er det jo det for å kunne komme nærmere hver enkelt. Så de kan og kunne tilpasse opplæringen bedre til hver enkelt. Og plassere de i situasjoner på en måte hvor de kan vise hva de kan. Nå må sommerfuglene passe seg. Hvorfor må de passe seg? Fordi flaggermusen vil spise dem. Ja. Lærere som jobber seriøst med vurdering, de er opptatt av at vurderingen skal være en integrert del av undervisningen. Og på barnetrinnet for eksempel, så er det mye fokus på og mye oppmerksomhet på hvordan man lager gode læringsmiljøer for elevene. Lærere samarbeider om dette, de snakker om det. Og sånn skal det også være, fordi at i praksis i klasserommet så går vurdering og læring inn i hverandre, og det står i forskriften at sånn skal det også være. Og bil. Hva er din på bil? Sil! Ja! Oi, hva fikk du? Ball. Ball. Altså, det store målet der fra meg er at alle skal bli gode lesere. Men når vi jobber med de grunnleggende ferdighetene, så begynner vi jo helt på bånd i leseopplæringen, og det er språklig bevissthet. Og så går vi videre til lyder, trekke sammen lyder, korte ord og lengre ord. Til slutt så er vi på setninger og hele bøker. Så dette må vi tilpasse. Tanken er lesing. Hva er det som er, men hvor ligger sykdommen din da? Ja, det fant ikke ut. Nei, det fant ikke ut? Nei, helt innenfor. Da skal vi, tar vi det på mandag, så skal vi prøve å finne ut hva det er. Men det er også vanskelig hvis liksom noen andre også hadde denne ideen, så får ikke de vise det på grunn av jeg har allerede sagt det. Ja, det kan virke som en konkurranse, men jeg føler ikke på det selv, egentlig. Men kanskje andre var sånn, ah, det tenkte jeg også på, så får ikke jeg vise det. Og det kan være liksom irriterende. Og da kunne liksom hvem som helst bare gått og sagt til dere at jeg tenkte på det samme, selv om man kanskje ikke gjorde det. Så kan det være liksom. Da måtte jo nesten alle skrevet ned på et ark om alt det de kunne, og så vise det før, sånn at ikke andre fikk vise, komme med noen ideer da, på en måte. Men det blir også litt feil. Hva er det som skjer med det fettlaget? Det blir spist opp. Av hvem? Ja, det vet jeg ikke. Nei. Og det er det kroppen som bare gjør. Hvis jeg skal se liksom helheten da, disse 6 ukene eller 8 ukene eller hva det blir for noe over en, så må jeg jo se progresjonen, og det må jeg også få dokumentert på en eller annen måte. Og jeg ønsker jo også at foreldrene og elevene skal liksom få den underveisvurderingen skriftlig av meg. Og jeg vet ikke om jeg klarer å skrive 52 sånne underveisvurderinger, hvis ikke jeg har en type samlet, at jeg må faktisk ha dem til å stå foran og forklare alt, sånn at jeg, på min egen del og for foreldrenes del, når jeg skal gi tilbakemelding av elevene, at
at jeg har sett alt. Så kan man lure på, hvor blir det av vurderingen når man blir så opptatt av undervisning? For det som kan være en utfordring for lærere, det er å ha med seg et slags analytisk skille mellom når man driver med vurdering og når man driver med undervisning. Sånn at man vet når man gjør hva, eller når man legger vekt på hva. Og dette skillet, det er på et vis vanskeligere å jobbe med lenger ned i klassetrinnene enn lenger oppover i systemene eller opp i klassetrinnene, hvor vurdering har en tendens til å få en veldig stor plass. Jeg tror at det er viktig at lærere har et språk for å snakke om vurdering seg imellom, og at de ikke i møte med elevene nødvendigvis lenger ned, men at de snakker om vurdering sammen med andre lærere. Hvordan skal dere få presentert det opp på deres plakat? Mer underveis, fordi det er ganske mange som ofte kan bli stresset eller glemme ting når du er liksom på prøver og sånn. Det er liksom oftere man husker mer av det når det ikke er sånn stressende situasjon, at da må du huske det. Da husker man det som oftest bedre når du egentlig ikke må huske det på en måte. Synes jeg.